vet ikke hvordan de kan neife så mye. Jeg lever! Det er jeg også. Revive! Jeg lever, hold opp, jeg lever. Jeg ble skuffet av Kia, jeg tror jeg ble skuffet av. Derfor du vinner når du løper. Ja, vi har tatt litt inn på score da. Zero Rush. Der. Jeg er ikke klar til å stipe i bakfyrt, jeg er oppe på gullet. Ai. Å, dæven, det der var clusterfuck, da. Bjørnen liker ikke. Han ligger bare bak camper. What the fuck? Spawnkill på Claymore, ok. Ja. Skal se, jeg kan prøve å... De hentet på meg. Ikke gå dit, ikke gå dit. Oi, what the fuck? Egentlig wow! What the fuck? Wow! Bra landing. You're mine, bitch. Min chopper. Med to. Oi, hei den. Jeg har ikke lovet deg nå. Tror jeg. Faggen. Og han ble eid. Og der ble jeg eid. Snakk om karma. Fy faen. What? Jeg unngikk det. Hvordan klarte du det der? Jeg gikk under. What? Hvor langt nede ligger du? Langt nede. Hvordan klarte du? Nei, vet du. Åh! Hva er det da med der? Holy shit. What the fuck is that? Spell out. What the fuck? What the fuck? Oi, kjøkja. Save you. Åh, tusen takk. I'm coming for you. Wow! For det bare... My people need me, bro. Hva faen var det han på? Død da. Det er real folk her, ok? Det er ikke lov til å revive folk. Surprise, motherfucker! Oh shit, det kommer det! Herregud, ikke! De reviver meg, så jeg stod bare med dem. Bare ikke si det, ikke si det. Faen. Åh. Wow, what the? And you fail! Jeg ble skutt på bak. Jumping! Bail out. Ah, come on. Shit! Bail out. Åh, ble det ikke 24 på meg, hæ? Faen. What the fuck? What the... Hæ? Så du ikke fyren? Han løp jo dritfort. Nå så vidt jeg så ned, hadde ikke han drept deg, sånn ikke jeg sett. Så han legget av, eller hva faen det var?
Nei, jeg bare så at du falt om, jeg. Og så plutselig så er det en... Faen. Der. Kan du komme med noe hiv liv? Nei, han var oppe der. Hvordan klarte du det? Hæ? Nei, han var her oppe. What? Hvordan er oppe? Det tror jeg ikke oppe. Hvordan faen klarte du det der? Jeg vet ikke. Wow! What the fuck? Jeg eksperimenterer med amfetamin og alt mulig sånt til... What? Halla. Hvordan faen klarte du det? Jævlig godt spørsmål.